Vis det siste bildet du tok med mobilen. Jeg hadde så fin bagasje på Spellemann. Rett og slett bagasjen var så fin at jeg tok bilder av den. Travel light og med style. Bukett blomster, røde roser. En baguette, legg merke til, som stikker opp bak der. Litt sånn, bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Lying sleepless when you go. Velkommen, Jan Ove Ottesen. Tusen takk. Good morning. God morgen og vel overstått på lørdag med verspremiere på live på Spellemannprisen på ny sololåt. Ja, tusen takk. Vi skal prate mer om det straks, men først, du har fått deg kvalp. Kvalp, ja. Ja! Ja, stemmer det. Jeg vokste jo opp med hund. Det var en sånn bitte liten bastard. Ja. Så det var jo kjekt, altså du ble jo glad i hund. Ja. Når du er barn. Så flyttet meg ut, og så gikk det bare 3-4 år, fra jeg var sånn 19-22, så kjøpte vi egen hund, og det var irsk ulvehund. Ja. Og hadde i studietida. Det er jo verdens største hund. Hvem er vi, du og... Meg og min kjæreste og fru nå. Ja. Men dere hadde i studietida? Ja, faktisk. Altså, vi hadde jo ingen penger, veldig liten sånn leilighet, men verdens største hund. Så den hadde vi i noen år, før den døde, og så... Og så har det ikke past å ha hund, men vi har jo hatt lyst, vi er hundefolk da, vi har hatt lyst til å ha ny irsk ulvehund siden da, men det har ikke past før nå. Og nå? Nå fikk vi i januar endelig ny kvalp, så det sier, irsk ulvehund, den heter Marlene. Marlene! Får lyst på hund selv, vet du. Når du går tur med hund, Jan Ove, har du da på deg sånn alversjakke i sånn sprakende farger og sånn? Som ikke, jeg har en sånn type sånn nordsjøjakke. Okay. Ja. Som du må bare skaffe altså, veldig varme klær. Ja, for det blir det kan, for på Vestlandet så kan ikke det være. Altså du må jo ut hver dag, og da må du ha klær. Jeg så for meg brått at du gikk ute i sånn stramme, nei, svart, nei, dress, svart blæser og de sånn glatte pensko, og så finnes, sklir rundt i Stavanger der. Ja, det finnes en tid for liksom et hvert kostyme. Okay. Og nå er vi på promotering og lansering av musikk. Da er det pent. Ja, det er pent, det er pent. Apropos lansering av musikk, vi må jo høre på den nye låta, synes vi. Ja, det er litt spennende. Har du lyst til å introdusere den selv? Det kan jeg godt. Da skal du sette på min første nye sang, som heter Regnbuen treffes ikke lenger. Forhåpentligvis så hører du hvor jeg kom ifra og hvor jeg skal hen. Der hørte du den, vet du, på radio også. Jan Ove Ottesen sin nye låt. Mm. Regnbuen treffer oss ikke lenger. Herlig. Kan det falle i smak? Det, jeg synes det låter veldig bra. Ja. Du framførte den jo, altså verdenspremiere var på Spellemannshowet på lørdag. Hva tenker du liksom i minutter før du går på scenen der? Det er et ganske godt spørsmål, fordi du vet, på TV så er det ganske sånn mange lange minutter rett før du går på, for de er så opptatt av at du skal være veldig klar. Ja. Så når de kommer og er litt stresset og sier, nå må dere gå på scenen, så vet jo, jeg har jo vært med så lenge at jeg vet at da er det fortsatt minst et kvart igjen. Men det vet jeg heldigvis. Så at det, for i begynnelsen så var det sånn at du begynner sånn, du begynner å bli litt, altså peppe deg opp og bli litt klar. Mm. Og 15 minutter med sånn at du tror du begynner anytime. Jeg er veldig lenge. Ja, det, ja. Jeg trenger egentlig bare, sånn, ideelt sett visst når det var ett minutt, ja. Og at det var sant. Nå er det 60 sekunder. Geit, da kan jeg begynne å liksom, nå går vi på. Mm. Men det blir gange 15. Men det gikk fint. Jeg stod og myste i gardinene der og så på publikum. Prøvde å bli vant til synet av den der amfiveggen av publikum. Det er jo 50 meter høyt, eller hva er det? Men hva er forskjellen på den her, en sånn opptreden, og når du opptrådde med Kaisers, for eksempel? Akkurat denne opptreden er ganske likt, for at noe av det vanskeligste, synes mange av oss, er å spille på TV.
ja. For at du kommer, du skal bare spille en sang. Mm. Det er så lite tid. Du må være, du må være på med en gang, etter bare noen sekunder, og så må det virke i en fart, og så er du ferdig. Ikke sant? Og det er mye vanskeligere og mer intenst enn enn å spille en konsert, for eksempel. Ja, det tror jeg på. Men du, nå er det altså da 3 år siden Kaisers tok pausa. Mm. Hva er det du har drevet med utenom å mekke soloalbum? Og når bestemte du deg for at det skulle du gjøre? Ja, jeg har vært veldig busy med... Altså, den kunstneriske hovedgrunnen til at jeg ville legge Kaiser på is var jo at jeg hadde lyst til å gjøre veldig mye annet enn å bare lage 10 Kaisersanger hver 3 år og reise på turné. Og det har jeg fått lov å gjøre. Så jeg har vel lagt, 3 eller 4 teaterstykker på de 3 årene. Mm. Jobber med en musikal de 3 årene. Jobber med symfonisk bestillingsverk til Stavanger Symfoniorkester. Har lagt en full spillefilm, min første. Veldig spennende, krevende, utfordrende nytt for meg. Og jeg har produsert andre artister sine album, og komponert og prøvd å finne min egen nye retning. Mm. Og du alt har, dette er bare ikke... komponering, ingenting opp, altså, sånn utøvende opptreden. Men gud, da har du ikke slapp av i det hele tatt. Nei, poenget var ikke også å bli pensjonist. Det var litt tidlig. Det er litt tidlig, ja. Men du, hvor mye kontakt har du med de andre guttene i bandet? Det er sånn vanlig kompiskontakt at hvis noen er i byen, så tar du kontakt, liksom. Vi bor jo i 5 forskjellige byer. Okay. Faktisk, Geir har jo flyttet til Kjøben og, så det er Bergen, Stavanger, Oslo, Kjøben og Bryne. Jo, vi tenkte vi skulle, Markus kommer inn der straks og skal fyre opp piano. Det blir et lite sangintervju på etter morgen. Jeg har drukket om det, det har jeg aldri gjort. Så det blir jo, jeg tror det blir kjempe kjekt. Ja. Dette er Petremorgen. Dag, hei, hei. Markus. Ja, Love, hyggelig. Veldig, veldig, ja. Tullete greier. Lavt tempo. Lavt tempo kan vi også ta. Det kommer til å handle om fotball. Ja. Så er du klar over det. Og så har Markus kommet inn. Hallo, Markus. Hallo, hallo. Du har jo en teori om at man blir enda bedre kjent med folk gjennom musikk. Det stemmer. Så derfor skal du nå sangintervjue Jan Ove her på NRK P3. Vær så god. Du er en tidligere fotballspiller. I hvilken posisjon spilte du? Jeg spilte midt på banen, det som de kalte midtbanespill. Hva var dine styrker der? Hva var dine kvaliteter? Jeg var ikke så rask, men jeg hadde veldig god teknikk. Driblemester, er det deg? Er du en driblemester? Egentlig ikke, jeg foretrakk litt sånn som Øsil og gi målgivende passninger. Du så alle løsninger, du så alle løsninger, du så alle løsninger. Precis. Fra din posisjon. Precis. Hva med dine egne barn? Din far var jo også spiller. Har vil du at de skal spille fotball, dine egne barn? Min farfar, han var fotballspiller. Min far var også fotballspiller, og jeg er faktisk fotballspiller, og min sønn er faktisk fotballspiller. Oi, en midtbane han også. Er han en passningsmester som dem? Nei, men han er veldig rask og spiller venstre ving, og han har venstre fot, og han legger inn sånn som Øsil gjør på Arsenal, så hedder de han rett inn i vinkelen. Det var godt å bli kjent med dem. Jeg føler jeg har sett dem nu som en ny person. Lykke til med din sønn, din far, din beste far og din oldefar. Tusen takk. Tusen takk. Åh, nydelig, nydelig, nydelig. Veldig bra. Vakkert, vakkert. Det var helt nydelig. Jan Ove, lykke til med soloprosjektet. Vi gleder oss til å høre mer fra deg fremover. Og tusen takk for at du kom inn om Petremorgen. Veldig hyggelig å være tilbake. Vi snakkes.